Da skal jeg vise dere hvordan man kan lave en juvestrømpe på en veldig enkel måte. Jeg har lagt tekstilet dobbelt. Tegner den sånn. Tekstilet er nå dobbelt. Det kan du feste sammen så ikke det sklir med noen nåler rundt. Det burde man nesten gjøre. Her har jeg da sydd en søm, vanlig søm, og ytterst så har jeg en sikksakksøm som aldri kan rakne. Det er ikke nødvendig. Før man vrenger sokken til rettsiden, så kan man sy på pelsen, og det gjør man i kanten oppe, med pelsen opp ned, det vil si pelskanten inn. Og da er sokken på vrangsiden, sånn og rundt. Nå kan jeg bare vrenge den. Sånn, og da er det veldig gøy å se når man har sydd noe, bare å vrenge en sånn enkel gjenstand, at det faktisk har blitt noe. Så skal jeg også da legge på et glansbilde. Og det har jeg faktisk vært å få trykket over på tekstil. Sånn at jeg ikke kan lime på det med tekstillim, og så skal jeg kante det litt med litt sånn sølv. Sølvglitter. Sånn. Sånn, det var den jeg sydde nå. Fikk julenisse, ble det julenisse på den her. Der er begge to. Tok jeg sløyfa hjem på den her.